Skogen er en viktig faktor i vår bærekraftige fremtid. For å få de beste løsningene, trenger vi kunnskap om naturressursene våre. Ved NMBU forsker vi på og underviser i skogkartlegging. Vi utvikler metoder som øker kunnskapen om skogressursene. Vi kombinerer biologi med avansert teknologi og big data. Moderne verktøy og metoder gjør at vi kan beskrive omgivelsene svært detaljert. Fra det enkelte tre til en skog og hele økosystem. Vår forskning bidrar til en mer bærekraftig skogforvaltning. Vi kartlegger biomasse og karbon, og undersøker hva slags effekter globale klimaendringer vil ha på naturen rundt oss. Økt kunnskap om skogene våre, mer nøyaktig informasjon og mer effektive kartleggingsmetoder bidrar til økt verdiskaping og lønnsomhet i den norske skogsektoren. Nå jobber vi med å hjelpe skognæringen gjennom en digital revolusjon. Vi skal transformere informasjon og dataflyt om skogressurser, skogskjøtsel, driftsteknikk og tømmerleveranser. Sammen med norske skogaktører skal vi sørge for at økt bruk av teknologi og data redusere kostnader og øke lønnsomheten i verdikjeden. I tillegg så vil bedre planlegging redusere miljøbelastning og transportbehov. Er du interessert i sammenhenger i naturen? Hos oss er det gode studie- og jobbmuligheter for de som liker seg i skjæringspunktet mellom natur og teknologi.